Baktus? Ja. Ja, jeg har fortalt om det før. Men nå skjer det noe drastisk. De er sure på Jens. De får ikke nok søtt å spise. Men en dag, da får de nok. Karius og Baktus har rømt fra munnen til Jens. Med seg har de tatt hans gulltann. De håper på at denne tannen kan gjøre dem rike, og dermed kan de kjøpe så mye loff og sirup de vil. Men de må finne et trygt sted å gjemme tanna. Men denne tanna skulle tydeligvis ikke få ligge i fred. Når en liten mus skal ut og gå, må hun se seg for å passe. Oi, hva er dette for noe? Jens har vondt, og han vil så gjerne finne gulltanna si. Han tilkaller hjelp. Vi skal hjelpe Jensemann. Vi skal finne Hanses tann. De som har tatt tanna, ja, de skal få kjenne på Hanna. Vi kan klare alt. Og det er jaggu sant, så lenge vi får en slant. Karius og Baktus går tilbake for å hente tanna. Men nå er tanna borte. Hva skal de gjøre? Og sånn endte altså den historien. Planen til Karius og Baktus gikk ikke så bra likevel. Det kan jo være en lærepenge for dere barn. Ja, det er bestefar. Men hva skjedde med Karius og Baktus da? Den dag i dag, så er det ingen som vet hvor Karius og Baktus er. Og sånn endte altså den historien. Planen til Karius og Baktus gikk ikke så bra likevel. Og dette kan jo... Faen! Og sånn... Hei. Kamera skal ikke være ute når det er så jævlig kaldt, vet jeg. Ta det inn i skjerpen mitt ennå. Er vi klare? Nei. Vent da! Hvis du ikke vet hva du skal si, så ikke si noen ting. Jo, vet du, jeg bare sa noe, jeg. Det var ikke, ikke bra. Si. Du skal si ja, det er en god idé. Ja, okay. Nå må dere ta det på nytt. Ta det på nytt da. Jeg knyste, så da må du ta det på nytt uansett. Du? Ja, jeg bare... Fordi Victoria løpte inn i det treet, så var det vitt i panna hennes. Nei, gud. En, to...